Fugla Ekstra presenteres av din lokale boligleverandør, Areal og Bolig. Vi realiserer din boligdrøm. Hei alle sammen, og velkommen til et nytt Fugla Ekstra. Ivar Hoff har kommet hjem fra en liten ferie i Karlstad. Det har jeg. Alltid trivelig i Karlstad. Ja, det er. Sola skinner i Karlstad. Alltid trivelig også å få besøk av en virvelvind som Tobias Svensen. Velkommen, Tobias. Tusen takk. Han har imponert oss litt, Ivar. Ikke bare litt, han har imponert meg veldig mye. Jeg vil si, du debuterte mot Strømmen. Fjor høst kom inn der oppe, vant 4-1. Du skåret. Og med en gang så jeg at her har vi noe som ikke vi har vært vant til i Lillestrøm. Så jeg fulgte den veldig nøye og minner meg veldig, om det kan høres litt rart ut, men Roald Kniksen Jensen. Kanskje en av de største driblespillerne vi har hatt i Norge. Lavt tyngdepunkt, kjapp i beina og 180 graders vendinger, slik at forsvaret ikke klarer å følge med. Det eneste jeg gjerne vil at du skal gjøre mer, drible mer. Du dribler for lite, for du er så god på det. Men de gode driblere, de blir fratatt ballen veldig ofte. Da må du bare fortsette å drible. For du går forbi en 3-4 spillere i ett varp. Og da har du 3-4 spillere lengre fra deres goal enn hva du er. Du må aldri gi deg med det, altså, selv om du butter imot, drible. Og jeg synes det er så herlig å se det, og det har ikke vi hatt i Lillestrøm. Så hver gang han har kommet inn fra benken, så har på en måte kommet ny varme inn i kampen. Og vært med på snudd kamper alene. Så du har 20 obligatoriske for oss nå, jeg får håpe du får 200 obligatoriske til. Hva sier du til de ordene fra Ivar? Nei, det er selvfølgelig veldig, veldig gode ord. Så har jeg ofte hørt tidligere at jeg kanskje har driblet litt for mye. Så nå var det litt sånn... En litt av den nye vendingen, så det tror jeg skal ta med meg videre faktisk, at de faktisk skal begynne å drible enda mer. Tom Lund mistet ballen ofte, men i løpet av 90 minutter så mistet han ikke ballen i de 3 minuttene som gjorde at vi vant kamper. Skulle vi nekte han å drible? Skulle vi nekte Maradona å drible? Skulle vi nekte Messi å drible? Må ikke gjøre det. Og sånne, og Kniksen i sin tid, han debuterte på landslaget som 17-åring. Men da ble han proff i Skottland, og den tiden fikk ikke norske spillere som ble proff lov til å spille på landslaget. Frem til 69, så måtte du være amatør i Norge. Så derfor fikk han ikke så mange landskamper. Men alle vet hvem han er, og Kniksen-prisen er jo opprettet etter han. Det er så mye likt i det du gjør, som det han gjorde. Så fortsett med det, altså. Og jeg kommer til å ta rotta på deg hvis du ikke dribler. Ja, det er fint å vite. Skal jeg fortsette med det? Men jeg så talentet han spesielt i gågata nede i Lillestrøm på sånn sparkesykkel. Så som han driblet med motspillere der også. Det gikk like fort da. Det gjorde det. Vi kan jo for eksempel ta et lite tilbakeblikk da, til forrige hjemmekampen her mot Sarpsborg, hvor Tobias Svendsen kom inn, hadde kjent litt i lysken var det vel før, fra kampen mot Stabæk før. Kommer inn, setter fyr på Lillestrøm, drible. Eskeled, Helspark, ut kan Karin, 1-0. Nydelig. Kanskje det vant kampen for oss? Se ikke bort fra det. Tobias Svendsen var jo stortalentet som debuterte for Molde allerede i en alder av 16 år, Ivar. Og da var det vel, det var jo snakkes allerede på nasjonalplan. Det var det, og vi fulgte veldig nøye med på deg og broren din. Broren din er jo 2 år eldre eller noe sånt. Du blir 22, 31. august. Stemmer. Ja, og han har vel på en måte hatt en litt større karriere enn deg, sportslig i forhold til klubben han har spilt for. Men du kom etter og hadde det samme talentet, og... Jeg synes altså der hadde Molde 2 juveler, og jeg får bare innerlig håpe at du kan kreere din juvel her i Lillestrøm enda mer enn det du har gjort. Men for å være litt alvorlig, så er jeg også imponert over deg gjennom det du har vært igjennom. Det var en ganske tøff periode for deg. Ja, som jeg har vært åpen om tidligere, så gikk man gjennom ganske mange, mange tøffe år. Det ble vel 4-5 år der det gikk veldig sånn i bølgedala, både fotballmessig, og så sleit man med ting utenom noe. Og så klarte jeg vært veldig heldig å være åpen om det til slutt, og klarte å gå ut med det, og det er jeg veldig stolt over at jeg gjorde. Og det var ekstremt viktig at jeg gjorde, for ja, jeg har jo følt i ettertid i hvert fall at ting har sluppet veldig, og at det hjalp i hvert fall ekstremt mye for meg, å både få hjelp og både å gå ut med det, så jeg liksom kunne starte litt med blanke ark, og det føler jeg litt på nå at jeg har gjort.
Det har du absolutt gjort, og for oss I LSK så det jo veldig fint den måten du har fortalt om hva LSK også har betydd for deg I den tøffe perioden vår. Ja, det har jo betydd ekstremt mye, og som jeg også har sagt tidligere, så var det kanskje på den plassen her jeg klarte å gjøre det. Jeg følte en veldig sånn trygghet I spillegruppa. Jeg hadde fått en del close kompiser inne der, og hadde et veldig sånn trygt apparat rundt, så jeg følte meg veldig trygg her, og det tror jeg hjelpte at de faktisk klarte å gå ut med det og spørre om hjelp og faktisk prøve å bli kvitt det. Ja, for dette handler om angst som du har slitet med da I noen år, og som til slutt så koker over, eller får I hvert fall en reaksjon på det. Ja, ja det det som man har gjort, man har slitet liksom med angst I... Og det Gjermund også som hans gode venn som ropte Toby Svensson he's a legend, og det kan du for... Du ferdig med å bli det kanskje allerede her også? Ja. Men fortell, bare fullfør, ja, du slapp taket og du fikk deg en timeout hjemme I Molde og snakket ut om det rett og slett. Ja, det var det man gjorde, at man fikk seg en skikkelig timeout og bare fikk senka alt og fikk prata med alle, spesielt familien som først fikk vite om det, og så kompiser, og så fikk de vite om det her også, og liksom... Fikk to fine uker hjemme I Molde der de liksom bare fikk slappe helt av og startet litt på nytt igjen. Og så til hvert så kom jeg med hit etter to uker, og da har egentlig bare ting gått en vei. Du var jo da stortalentet som slo gjennom på A-laget I Molde som 16-åring, og det jo ikke så mange som gjør det I en av Norges beste klubber liksom. Fortell, hva skjedde da når alle ventet på at karrieren skulle skyte fart, så måtte du til mange mindre klubber på utlån uten å helt få ut potensialet ditt. Fortell litt om hva som skjedde. Nei, altså, jeg tror den en andre saken har vært med å påvirke den, at du liksom ikke klarte å få ut det skikkelige gjennombruddet som alle ventet på, og så var det jo selvfølgelig enda tyngre når man visste at det kanskje lå en annen grunn til det også, at det ikke bare var det fotballmessige, men at det var andre ting man sleit med, så det var jo litt sånn, det var en del tunge år der du ble kastet litt sånn rundt på utlån og... Og I en ung alder, og I tillegg da ha litt mentale utfordringer på samtidig, så må det være veldig lite konstruktivt å være plutselig Sandefjord og Nest Sotra og Haugus. Ja, altså på en måte så tror jeg ikke det hjalp, på en annen måte så følte du litt at du kunne kanskje prøve å flykte litt ut av med at du kom liksom i nye miljøer og sånn, men sånn sportslig sett så var jo det aldri noe bra å drive og fære rundt på sånne utlån. Men nå føler du deg hjemme? Ja, nå føler jeg meg endelig hjemme etter mange år, så nå har jeg jo skrevet en ganske ok kontrakt her og føler meg veldig hjemme her. Da. Broren din, han vel den yngste som har blitt seriemester I Norge? Det stemmer. Det på ett område du faktisk bedre enn han, altså meritmessig, og det på antall landslag du har spilt på. Du har spilt på hvert eneste aldersbestemte landslag, du fra gutter 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ja, det stemmer det. Så det bare siste man mangler. Da. Det A-laget, ja. Ja, men det... er det noe det landslaget trenger? Altså, det har Ståle Solbakken vært ganske åpen på også, det med kantspillere på landslaget en utfordring. Og som du innom, Ivar, det jo ikke mange driblere som han I norsk fotball. Nei, altså, og dem prater vi om fortsatt fra de tider som ikke dere husker I det hele tatt. Altså, Kniksen som var den beste av dem alle. Bjørn Oddmar Andersen, Jan Aas og så videre. Og så kommer Tommy da, han var ikke akkurat dribler, men han gikk forbi spillere I fart hele tiden. Og det de spillere, Odd Iversen, tar med skytinga til Odd Iversen. Han sa, han toppskårer hvert år. Han sa, du må tåle å dritte ut. Du må brenne, altså. Du får ikke gold hvis du ikke brenner skåringer. Du må fortsette å skyte, fortsette å drible. Det sånn, du nesten like rask med ballen I beina som det du uten ballen I beina? Det ser faktisk sånn. Det føles nesten litt sånn når jeg springer, at når jeg liksom har ballen I beina, så går det nesten fortere enn uten. Jeg vet ikke om det stemmer, men det føles nesten litt sånn ut for min del også. Du ser nesten som du blir skremt av din egen fart noen gang, hvis du ser det. Ja, det av og til, det liksom liksom god følelse å kjenne på når man spiller ut på her, at man liksom, med ballen I beina, så føler du liksom at du kan... dribler nesten hvem som helst da, her, så det liksom en god følelse å kjenne på. Vi slår jo Lillestrøm inn I en fantastisk periode, 10 kamper uten tap. Sandefjord ble uavgjort der nede, Ivar. Du sa I dette programmet at du fornøyd med uavgjort der nede, så ja. Da var vel du fornøyd du da? Jeg var fornøyd. Altså, sånn isolert kan du si at vi burde ha vunnet den kampen. Vi kunne også ha tapt kampen, men på bortebane. Altså, jeg skal vinne på Åråsen, og så uavgjort borte. Da har du 60 poeng, og da du på medaljeplass. Det utgangspunktet. Jeg tippet laget I år på femteplass, og jeg har nesten vært alene om det. Jeg tippet Lene Olsen som toppskårer. Det ingen andre som har gjort det I det hele tatt. Og nå ble jo Geir Bakke Montens trener, og så ble Lene Olsen Montens spiller. Og laget har jo ikke tapt siden det var skara og snø her på Åråsen.
Herregud, det går jo bare en vei, det til himmels. Altså, hvis vi slår Bodø-Glimt på søndag, så man faktisk på andre plass på tabellen, Ivar. Da begynner det virkelig å se bra ut. Jeg synes det har sett bra ut, faktisk. De to første kampene likte jeg ikke, for det var det feil keeper som sto I målet. Etter det, så synes jeg det har sett bra ut hele tiden, og at vi får perioder hvor det litt tungt og underveis og så videre, som vi andre omgangen mot Vålinga. Når vi dro I land poeng mot Vålinga I Oslo etter den andre omgangen, det nødt til å bli noe oppe blant de 3-5 beste, altså. Litt om fansen I Sandefjord som laget et fantastisk leven på tribunen. Nei, altså det var, ble litt sånn sjokkert egentlig. Jeg hadde hørt at de skulle komme ganske sterkt, men jeg ble litt sånn sjokkert når vi kom ut der, og du faktisk følte nesten at du var på Åråsen, for det var, de skapte jo, det var dem som skapte livet på tribunen, og det, du følte litt at du spilte på hjemmebane, så jeg all ære til dem, altså de kom ut og leverte. Og nå blir det 4,500 på Åråsen da, det mer enn dobbelt så mye som har vært her tidligere, og det har vært noen ordentlig kveldig stemningsmessig også tidligere I år. Hvilke forventninger har du til 4,500 på Åråsen? Nei, det ble, jeg har ganske store forventninger til faktisk, for det de har klart å gjort med Lagali med 2,000 har vært ganske, ganske spesielt, og når de står bak det målet der, så lager de en sinnssykt trykk, og du har jo merket når vi spiller så andre omganger mot dem, at da, oftest da vi kjører mest, så de har jo vært en sterk bidragsyter til at vi har levert det vi har gjort I år. Så vet jeg at dere spillerne setter veldig pris på å ha spillere bak det målet der, at trøkket blir bedre enn når de står på langsida der. Så dere opptatt av at det blir en varig løsning også, at fansen kan stå bak der, ikke sånn? Ja, personlig så håper jeg I hvert fall, nå har ikke jeg vært og spilt der når de har stått bort på der, men sånn som jeg har følt det trykket de klarer å lage bak målet der, og spesielt når vi skal kjøre I så andre omgangene, måten de hjelper oss fram på der har vært helt rått, og jeg håper at de fortsetter å stå bak der. Og så det jo viktig da, det pratet litt med Lene om der også, at når det myntkast, at man nettopp bestemmer seg for å starte og så spille mot Leirsund I første omgang, og så skal vi si Hemmat, som de sier på Hammar, I andre omgangen da. Ja, det tror jeg faktisk en fordel, og vi har sett et par av svar I andre omganger når vi har fått fansen med oss der, og spesielt, jeg merket kanskje mest mot Molde egentlig, når vi lå under og vi fikk den I andre omgangen der vi bare kjørte over dem, og du fikk med det hele tribunen, så det var en litt sånn rå opplevelse. Vi så jo Ivar reiste seg og klappa på vildende oppsummeringer fra Sarpsborg-kampen. Erlandsen satt, jeg har sagt det, men han må reise seg nå. Veldig fornøyd Ivar Hoff. Hvordan synes du det å ha fansen bak målet der? Nei, jeg synes de skal fortsatt være der, og der har du mest trykk og best trykk, og det får jeg håpe de innser selv også. Og all ære for det de gjorde I Sandefjord, altså det går ikke an å ha en bedre fanklubb enn det LSK har. Vi runder jo da halvspillserie mot Bodø-Glimt nå da. Hva sier magefølelsen din foran møte med den regjerende seriemesteren her på Åråsen? Nei, altså magefølelsen jo god den, men vi vet jo at vi møter et bra lag, og vi nyopprykket der med tidligere seriemestere, så vi fortsatt der at vi underdog selvfølgelig, men vi skal angripe den kampen der som vi har gjort hjemme, og vi skal ikke ha noe sånn respekt, vi skal ut og kjøre på, samtidig så vet at vi møter et bra fotballlag. Vi ikke underdog på Åråsen altså? Nei, altså hvis du bare ser de siste årene, hva Glimt har gjort og hva vi har gjort, så... Men, det enig, men ikke nå I år. Nei, det jeg enig at vi har mange... Nå har ikke jeg sjekket oddsen på Norsk Tipping, men jeg skulle ikke forundre meg at Lillestrøm nesten favoritt. I hvert fall at det jevnspilt. I den grad det betyr noe. Nei, det betyr ikke noe det, men likevel, altså, hvis du ser på den kampen isolert I forhold til hva som har skjedd de siste ukene, så det klart at Lillestrøm favoritt på hjemmebane mot Bodø-Glimt. Det jo ingen tvil. Så, men igjen, jeg har respekt for det Knudsen har fått til der oppe med det laget. På de sølv, det ene året, gull året etter, helt overlegent. Og det var altså, Vålinga fikk bronsje, var 26 poeng bak Bodø-Glimt. Det forteller litt om, ha det bra! Ja, ganske spinnvill den sesongen de hadde I fjor da, så har de jo mistet litt spillere, så det jo ikke helt... 65 av de 103 scoringene ble solgt ut. Ja, men så har de også sammen, bare den bakre fireren og den trien på midten jo den samme, og de, du vet jo hva de... Så vi har... Det blir en ekstremt åpen kamp, og en ekstremt spennende kamp, tror jeg. Det blir en fin kamp. Ja, det tror jeg kan bli artig for publikum å se på. Hva det å si at Bodø-Glimt har spilt Europacup på torsdag? Det sitter I. Det ingen tvil om det, men nå gikk de videre, så det var jo en mentalt pluss for de. Jeg sto og håpet på at de kunne få ekstra ganger, men det sitter de. Det kan si hva de vil, altså, men selv om du da har noen dager til å restituere deg, så merker du det når du drar seg ut I andre omgangen her på en kanskje litt våt LSK. Naturgressbane som ikke de vant til I tillegg. Ikke sant.
du spiller jo fotball 2-3 ganger i uka. Hvor mye har den torsdagskampen å si for dem, steller du? Nei, den tror jeg, altså det selvfølgelig, så har de, den var tung for dem i går, og det tok krefter, og så selvfølgelig har vi en liten fordel av at vi kommer her inn med friske bein, og så har du som sagt der gresset, som vi er veldig vant til, og det, de trener jo på, spiller på kunstgress oppe der, så det en liten fordel også, selvfølgelig. Jeg tenkte bare litt innom to kolleger av deg. Tom og Jerry var jo en tegneserie som vi, noen av oss i hvert fall, har vokst opp med. De var ikke så veldig gode venner, men hvis du ser på Tom Aslene Olsen og Gjermund Jerry Aasen, så han første. De er gode venner oppe på banen. Litt ordspill der altså. Bear with me. Det var ikke så veldig bra kanskje, men ok. Tom Aslene Olsen, nest mest skårende. Gjermund Aasen, nest flest assist i Eliteserien, og du så resultatet av samarbeidet deres. Også mot Sarpsborg. Aasen til Lene. Det å ha disse poengplukkerne, Ivar? Ja, altså i 2018 så var Trønderen den beste i Norge. Han spilte for Tromsø. Og som nest sist så har han, mange har nå på nest sist. Her. Han har 6 assists. Det sterkt altså. Eneste jeg redd for det at Lene Olsen blir skadet, for det jeg gjerne likte at flere begynner å score litt mål for LSK, hvis jeg skal være litt sånn kritisk. Ja, for det jo gedigen sprang fra Thomas og ned til de andre. Det mange som har skåret, liksom. Det var to mål, er ikke det? Ranger, eller? Ranger har to, ja. Hadde du holdt igjen kanskje et halvt sekund og brukt beina i stedet for huet, så hadde du kanskje skåret mot. Ja, det sant. Det burde gjort det i sett i hjertetid, at jeg burde bare skjøte på volley. Det kom kanskje litt brått på deg, sjansen. Ja, gjorde det, så jeg rakte, så ble det sånn instinkt. Jeg bare tok fram hodet. Det der kaldheten der, det noe som du også skal tenke på, for du vil komme i mange sånne situasjoner inn i boksen. Ja, ja. Så det liksom blir enda skarpere når de først får muligheten, ja, tror jeg. Ja, ja. Det blir mer mål. Ja. Men Gjermund Aasen, du har jo blitt en veldig god venn av deg, og han har jo dratt med deg på veldig mye treninger utenfor de obligatoriske treningene også. Fortell hvilken påvirkning Gjermund Aasen har hatt på deg. Nei, han har hatt en veldig stor påvirkning. Vi har jo først og fremst blitt veldig gode kompiser sånn, utenfor fotballen, og så har jo han dratt med meg da, på mye, veldig mye trening her, og jeg føler også at jeg har fått et veldig sånn stort, fått et bra utbytte av det, og at vi har, når du er to stykk sammen nå, så blir det, kan øktene enda bedre, og han er jo en sånn en at han, uansett, så er han 100%, gjør alt 100%, og det er jo noe du liksom kan se og lære av da, at om det er en fri dag, og vi har, om du er litt sånn slapp og sånn, så er han alltid oppe på tæra og liksom skal ha det i gang da, så det er noe man har fått utbytte av at man alltid må være 100% til stede, og så har vi jo fått et veldig fint vennskap utenfor bana, og det er jo alltid kjekt. Det er flott. Men er det sånn at, og jeg sier ikke at det ikke er viktig, eller misforstå meg rett, det å trene mest mulig er jo noe mange gjør, liksom. Mm, mm. Men er det sånn for din egen del at du ikke har trent så mye som du kanskje kunne gjøre da før du kom hit, eller? Ja, altså jeg har jo trent mer etter jeg kom hit, men kanskje jeg trente jo en del før jeg kom hit, men nå har jeg kanskje vært enda mer til stede da, på øktene, og liksom gjort mye mer med skikkelig innlevelse, og tror jeg har fått litt et bedre utbytte av det, rett og slett, de øktene vi har kjørt, enn jeg har fått det tidligere. Svensen og Aasen og Lene Olsen foran der, så har man på en måte litt krydder som utfyller hverandre ganske bra. Ja, jeg synes det er, altså hver og en av de står jo for kvalitet, og klarer jo da å få miksa det sammen som en kram snøball, så vil det bringe mange hyggelige stunder for oss som er glad i LSK. Hvordan tror du det går på søndag mot Bodø Glimt? Jeg tror vi vinner. Ja, jeg tror vi vinner. I så fall, så kan vi runde halvspillserie på andre plass i Eliteserien. Det er jo nesten som om man må klype seg i armen. For ett år siden så var det 2-2 mot Raufoss her, og verden så ganske mye mørkere ut, men det snur fort i fotball. Fytte rakk. Det er gøy å være Lillestrøm-supporter for tida, og vi gleder oss over en veldig innholdsrik høst. Vi takker Tobias for at han tok turen hit, og så er det to matcher. Ja, veldig bra, ja. To bortematcher mot Haugesund og Mjøndalen før vi prøver igjen her mot Brann. Da blir det til med lørdagskamp etter landslagspausen. Mange høydepunkter å se frem til. Vi er plutselig tilbake. Takk for oss.